Oh, you're good to eat. Yeah.
Student Bjørnsen vet ikke at tårnlegger ut komfyrer, så han tjuvkoker. Nilsen kommer overraskende tidlig hjem med videoutstyr og kamera som han har legt fra tårn. Kjem fru Nilsen nå til å bli TV-stjerne? Og hva vil skje med naboen Gaute som hoppet i fryseren da Nilsen kom hjem? Hvor stiv kommer han til å bli? Fru Andersen ønsker seg tørketrommel. Den kan jo herr Andersen legge fra tårn. Fredrik i fjerde har legt stereo fra tårn. Olsen bor under Fredrik. Fredrik liker sterk lyd. Det gjør ikke Olsen, selv om det ser slik ut. Kom til tårn! Det å leie er mer lønnsomt enn avbetaling.